på å plukke ut de mest relevante. Chipdesign. Før, når man tegner elektriske kretser, altså chipper, prosessorer, memory og så videre, så gjorde man det for hånd. Nå er det dataprogram som lager ut layouten. Kunsten er å legge ut de forskjellige komponentene sånn at det blir minst mulig ledninger. Det gjør datamaskinen. Tilsagn om lån i banker nevnte vi i går som eksempel. Avanserte programmer vurderer om du er de skal gi deg dette lånet her. Ingeniørberegninger gjøres automatisk. Det betyr altså ikke at vi kan si opp alle fagfolkene, men det betyr at vi trenger færre fagfolk. Så datamaskinen fjerner jobber både på gulvet og i administrasjonen, og gjør de gjenværende fagfolkene, arkitektene, operatører, hva det er, langt mer effektive. Kan søke store datamengder og gjøre jobben til mange jurister. Så vi treffer på alle plan. Så er spørsmålet, lager vi arbeidsledighet? Og det har vært diskutert til alle tider. Disse luddittene i England, de knuste maskinene på slutten av 1700-tallet, for de var redde for at maskinen tok over jobbene. Så det viser da at man visste nok tok maskinen over mange jobber, men det laget også nye jobber. Så man har holdt hjulet i gang til nå. Det som mange, inkludert meg selv, er litt redd for, er at kanskje datamaskinen i motsetning til andre teknologier virker på så mange områder at det kan gjøre det vanskeligere å lage nye arbeidsplasser. Nå er det selvfølgelig mange ting som skjer. I siste Economist så står det om at nå flytter veldig mange amerikanske fabrikkene fra Kina og tilbake til USA. Så nå lager de kjøleskap i Kentucky, de lager biler i California, der veldig mye av den produksjonen før var flyttet ut til India, Kina og Vietnam. Saga, den spanske kleskjeden, lager alle sine plagg i Europa. Hvorfor det? Jo, for det første så er lønningene lavere i India og Kina, helt klart. Men, som mange sånne eksperter sier, det er bare en av 25 faktorer som påvirker prisen på det endelige produktet. Produserer du noe i Kina, så tar det 3 måneder før du får det til Europa eller USA. Da må du langtidsplanlegge. Hvis det var vinterfrakker du produserer i Kina, så må det egentlig produksjonen vært ferdig i mai, og da får du vinterfrakken nå til september. Hvis da moten har skiftet, eller det blir en kald vinter, så folk kjøper mye flere vinterfrakker, så har ikke du mulighet til å mette markedet eller tilpasse. Saga sier at når de har fabrikken i Europa, så har de reaksjonsevne på en uke. Hvis de ser at det går mer av sommerkjoler fordi det er varmt i sommer, så kan de lage flere sommerkjoler. Så de får en helt annen reaksjonstid. Da sparer de penger, fordi at varer du har produsert i Kina har du betalt for, og du har betalt for de hele veien når de faktisk på skip til Europa, og får først pengene igjen når de blir solgt i butikken. Hvis det er mye kortere vei mellom fabrikk og butikk, så kan du, trenger ikke du produsere så mye, trenger ikke du produsere det så tidlig. Og du kan tilpasse til kundenes behov og til markedets behov. Så de tilpassningene er mye verdt. Så derfor så er det nå blitt insourcing, der man før hadde outsourcing, man tar ting hjem igjen. I år så taper USA 0 arbeidsplasser på grunn av flyttinger til andre land. Jo, det er noe som blir flyttet, men noe som kommer tilbake. Neste år regner de med import av arbeidsplasser, at det kommer flere tilbake enn det de sender ut. Hvorfor det? Jo, en grunn er selvfølgelig at arbeidslønningen i USA ikke er så veldig mye høyere enn i andre land. Men det andre, alle disse andre faktorene, også en ting i tillegg, automatisering. Så automatisering fjerner arbeidsplasser, men skaper kanskje flere arbeidsplasser i Norge og Europa. Tesla for eksempel, som vi snakket om, har masse roboter i sin bilproduksjon. Det har ikke så mye å si at arbeidslønningen er høyere i USA enn i Kina. Kleven Verft sveiser med robot,
Og før var det sånn at alle skrog ble laget i lavkostland, kanskje i Polen. Nå kan de begynne å lage ting selv. Hvorfor det? Jo, fordi de bruker roboter. Så arbeidslønningene slår ikke så sterkt ut. Når vi trykker turbøker, så tenkte jeg det må være mye billigere å trykke de i Latvia. Og så bare for interessen, så bare om tilbud fra Latvia. Det var 1000 kroner dyrere enn det jeg hadde fra Otta. Og hvorfor kan Otta konkurrere med Latvia? Jo, fordi at maskinen er de samme, trykksverten er den samme, papiret er det samme. Det eneste er at på Otta har de litt høyere arbeidslønning enn i Latvia. Men det er jo nesten ikke arbeidsplass i trykkerien igjen, det er automatisert. Så automatisering beskytter arbeidsplasser i høykostland. Men det er selvfølgelig en trussel mot lavkostland at de arbeidsfabrikkene som før lå i Bangladesh og Vietnam nå flyttes tilbake til Europa. Problemet er selvfølgelig at den datamaskinen virker inn på så mange områder. Så selv om det skapes noen nye industriarbeidsplasser her, så fjernes det også mange. Man klarer å ha høyt volum uten å øke bemanningen. Og det er klart det kreves alt. Du trenger alltid jurister, du trenger arkitekter, du trenger ingeniører, men du trenger kanskje ikke så mange middelmådige ingeniører, middelmådige arkitekter. Du trenger flinke folk i alle bransjer. Han Paul Krugman, han sier siden 1990 så har ikke det vært karakterisert med et økning i behovet for kunnskap, men en reduksjon, en uthuling både av høyinntektsjobber og lavinntektsjobber. Så du har økt her og her, men midt i så får du en sånn hullrom. Det var de dårlige arkitektene, eller de nyutdannede arkitektene som tegnte vinduer. Det var de nyutdannede juristene som søkte i dokumenthauger. De kommer imellom. Så på bunn, altså de med minst utdanning, her øker det. De med mest utdanning, her øker det. Og her forsvinner jobben. Problemet her er selvfølgelig at det er veldig ofte veldig dårlig betaling for de jobbene. Han sier at utdanning blir stadig viktigere. Og det er klart at det er en måte som kommer i den gruppen her, der det fortsatt er behov for folk. De andre økonomene sier det samme, det her kan dere lese etterpå. Så fortsatt behov for mange dyktige fagfolk. Færre jobber for de middelmådige, de mindre flinke for nybegynnerne. Men jeg var ferdig på videregående, så de som ikke hadde lyst til å studere videre, de begynte å jobbe på i Televerket, ubegrenset antall arbeidsplasser, Skatteetaten, Trygdekontoret, kunne gå rett inn med videregående utdanning, fikk jobb med en gang. Trygge jobber. Men det er det slutt på. For de trenger ikke så mye saksbehandlere. De trenger flinkere folk som er mer effektive ved hjelp av datamaskinen. Trøsten er at ikke alt kan formaliseres. Og i et land som Norge, så trenger vi ikke være redde for at folk blir arbeidsledige, fordi at alle de vi sier opp i bankene kan vi bruke i eldreomsorgen. Selvfølgelig med en omstillingsprosess. Så vi kan jo si, ok, det er kjempefint at vi kutter ut bomvakter, det er kjempefint at vi reduserer antall jobber i reisebyrå og bank, for vi trenger flere folk i helse, omsorg og så videre. Det er ikke alltid det lønner seg å formalisere. Formaliseringskostnadene kan være høye, så det blir en del jobber vi gjør manuelt. I en datastyrt verden så er det virtuelle det sentrale, ikke det fysiske. Det legges mer innsats i å utvikle tegninger, gjøre beregninger og lage produksjonsunderlag enn i selve produksjonen. Vi snakket om storbonden som ikke lenger er en maktfaktor, industrieieren ikke lenger er en maktfaktor, for han er blitt en underleverandør til firmaen som eier merkevaren og produserer det. Så det er dette Apple gjør. De produserer ikke datamaskiner, det gjør andre for dem. En gang i tiden hadde Apple fabrikker, nå har de noen få fabrikker igjen, mesteparten gjør seg underleverandører. Så deres verdi er merkevare og design. Vi ser det her også innen fritiden, ikke bare på jobb. Fritiden blir virtuell, vi ser på film, TV, Facebook, chatter.
Og som IT kan vi løfte oss ut av den fysiske verden, sånn spill, arkitektur, design, film. Vi arbeider i en virtuell verden. Sant? Masse folk jobber i dag med å lage denne typen filmer og programmer. Som er da en verden som foregår i datamaskinen. Arkitektur. Vi ser det som ikke er bygget. Her er Lambda, når man vet at det bygger den, men enda ikke bygget. Finnes denne hytta, spurte jeg. Svaret er nei, det her er en datarendering av en saltdalshytte. The Curious Case of Benjamin Button, da spilte Brad Pitt, han som begynte som gammel og endte opp som baby. Og da setter de sensorer på ansiktet hans, han spiller seg selv, men så har de programvarer som gjør han eldre eller yngre. Så de morfer ansiktet hans gjennom automatiske prosesser. Matrix, ja, det er så dårlig video, jeg ikke kjører den her, men det er også en film som opererer i en virtuell verden. Og etter hvert får du masse animasjonsfilmer og så videre, der du blander inn skuespillere i en virtuell verden. Gravity-filmen, Avatar, masse andre ting. Og en lugar som ikke finnes, som er laget ved hjelp av et renderingprogram. Og her kan vi jo skifte. På denne her så kan jeg skifte forskjellige ting. Jeg kan skifte gulbelegg. Jeg kan skifte ja, stoltrekk og så videre. Jeg bare jukset det til gardiner. Så Matrix er et eventyr, men ikke bare virtuelle lugar. Denne her er altså et nyttig verktøy for å fortelle kunden hva vi kan tilby av lugarer. Så det virtuelle og det symboliske blir viktig. IT understøtter det her. Siden mer og mer av vårt arbeid er virtuelt, så verden blir går i en virtuell retning. Og det er bra for datamaskinen, fordi datamaskinen håndterer det som er symbolisk og virtuelt. Altså poenget mitt her, det er å vise at en datamaskin for lenge siden ville vært liten verdi. Men så har vi fra det steinaldersamfunnet, da alt var fysisk, har vi bygd opp sånne ting som skriftspråk. Vi fikk jobb av prester, for eksempel, holdt stort sett på med det symboliske. Boktrykkere holdt på med det symboliske. Forfattere holdt på med det symboliske. Og selvfølgelig når vi da setter i gang med alle disse papirprosessene, så er det symboliske vi er viktig. Og det den maskinen kan gjøre, det håndterer symboler. Og som vi har sett på, symbolet kan da skrives ut på en skjerm, på en printer, men også være output til en robot. Det var første kapittel. Vi skal se litt på kapittel 2. Og den første øvingen deres, ja, det kan vi se på i neste uke. Teknologien har utviklet seg dramatisk. De første datamaskinene var veldig begrensede, veldig kostbare, krevde veldig mye vedlikehold. Derfor var det bare forsvar som hadde råd til datamaskiner på tidlig på 50-tallet, store banker og forsikringsselskap, ingen andre. Så frem til 1970 var det stormaskiner. Den første maskinen i verden var utviklet i Birchley Park i England under krigen. Den brukte de til å knekke tyske koder med. Amerikanerne begynte å snakke om sin ENIAC, men den er fra 1976. Den her er 1943 og den første programmerbare datamaskinen. I den perioden her var det radiorør, magnetkjerner, magnetbånd, papirbånd, hulker og skrivmaskinterminaler som ble brukt. Kostbare maskiner, dyrt vedlikehold. I 1970 kom minimaskinene, Norsk Data blant annet, som var basert på transistorer. Rimeligere, mer pålitelige og robuste. Du fikk en maskin kanskje for 10 millioner, 15 millioner i dagens penger. Så i 1975 så kom de første PC-ene. De brukte large scale integration. Ideen var i stedet for transistorer og koblet de sammen med ledninger, så la man transistorer motstand elektrisk kretser ut på brikker i silikon. Dyttet sammen mange transistorer på en brikke. Ledningen var ikke lenger, det var spor i den brikken, ikke lenger ledninger sånn som vi tenker en ledning. Her ga muligheter for lav pris, lav vekt og lavt energiforbruk. Den PC-en vi hadde 1975 ville være kostet 2 millioner i dagens penger. Så de var ikke billige, men de var billigere enn de andre maskinene.
1979 fikk vi grafiske grensesnitt, som ga mulighet for å lage skjema og masse andre ting. Og så 1995 så fikk vi Very Large Scale Integration, mulighet til å dytte enda flere brikker inn på en sånn komponent, en sånn elektrisk krets. Og det ga grunnlag for laptop. Helt lette maskiner med høy kapasitet. Og så filer jeg sånn lesebrett og smarttelefoner. Så vi har gått fra en veldig begrenset teknologi til en ubegrenset teknologi, fra en kostbar teknologi til en billig teknologi. Min første PC, ja, jeg sa 2 millioner, men kostet 200 000, 1 million i dagens penger. Og i dag får vi selvfølgelig en langt bedre PC til noen få tusen. Den gangen hadde vi en 8080 CPU, en veldig begrenset CPU, 32 000 byte i hurtiglager, det er jo ingenting, og 128 ganger 2000 byte i masselager, tegn i masselager, på en diskett. Veldig begrenset. I dag har vi flere hurtige prosessorer i de fleste datamaskiner, mange gigabyte hurtiglager, mange terabyte masselager. Fra sterk begrensning til nærmest ubegrenset kapasitet for de aller fleste oppgaver. For datamaskiner i store rom, det vi kan holde i hånden, så størrelsen blir mindre. Det er selvfølgelig viktig i forbindelse med mobiltelefoner. Spredning fra maskiner bare til store organisasjoner, til maskiner for alle. Vi har fått kobling fra maskiner stod alene og kun var koblet til strømnettet, til maskiner på nett. Og brukere fra eksperter med hvite frakker til mannen i gaten. Hvem som helst kan bruke en moderne maskin. Så vi har hatt en dramatikk på veldig mange plan, og det er jo det som er grunnlaget for det vi ser kan IT få innflytelse i dag. Gordon Moore, han sa i 1975, han forventet at man kunne doble antall brikker, transistorer, motstand og så videre, på en chip hvert år eller annet hvert år. Og det som virkelig har skjedd er at det har virkelig slått til helt fra 1975 til i dag. Vi ser det når vi går på Clas Ohlson og kjøper USB-brikker. De koster omtrent det samme, 200 kroner, men antall gigabyte dobles fra år til år. Så effekten er dramatisk. Og dobling over så mange år skaper i praksis, når jeg jobber med industrien, så er tidsproblem aldri noe problem. Kapasitet er aldri noe problem. Det er mulig du av og til må tenke på det hvis du har store datamengder. Så for en liten bedrift opp til 200 ansatte, så er det aldri noe kapasitetsproblem. Men de som jobber med banker er en annen sak. Da er det kanskje 40 millioner transaksjoner du skal gjennom. Da kan det hende at det tar 3 uker hvis ikke du er veldig effektiv. Så der betyr det fortsatt noe. Men Google klarer jo å håndtere søkene våre på et brøkdel av sekund. Hva er det de problemer? Jo, de har millioner av datamaskiner, så hver har en liten datalager på 1 megabyte. Og så jobber de parallell. Så når du starter Google-søk, så er det bare for ditt ene søk, så er det 10 000 av maskiner som setter i gang. Derfor gjør de det fort. Og de har jo oppgaver, søking, som kan paralyseres. Mange maskiner jobber samtidig på hver sine datalager for å finne ut hva du skal frem til. Nye muligheter med lavere vekt, mindre strømforbruk og stor pålitelighet. Bomaskin, bærbarmaskin, lesebrett og mobil og alt annet elektrisk utstyr. Vi dytter inn mobiler overalt. Nei, dytter inn datamaskiner overalt. Kjappere CPU, større hurtiglager åpner for enklere systemutvikling. Som jeg sier, for mange anvendelser har ubegrenset kapasitet. Jeg trenger ikke tenke på det lenger. Når vi holdt på i gamle dager, så var det hele tiden det store problemet. Og ha nok kapasitet. Ny anvendelse som spill, animasjon i real time, krever kjappe prosessorer. Brute force-algoritmer, hva er det for noe? Jo, når jeg lager Sudoku-program, så er ikke det program som vet så mye om Sudoku, men det forsøker alle mulighetene. Jeg kverner gjennom, hvis jeg har et felt der det er plass til et tall, så forsøker jeg med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, inntil finner en løsning. Så tar jeg neste tall, forsøker med 1, 2, 3. Hvis jeg ikke finner noen løsning, så må jeg gå tilbake og fortsette der jeg slapp med det forrige. Så du kverner gjennom noen millioner muligheter, eller noen 10 000 muligheter i spill, og så finner du en løsning.
Det bruker jeg ikke bare til spill. For Osøy så er det i hvert fall to av programmene som bruker sånn brute force. Og du får mer nøyaktige beregninger, ikke minst på bærbarsningen har det stor betydning. Ikke det at de treffer enda, men de har i hvert fall litt bedre bærbarsler enn noen før. Store datalager åpner for søkemotorer, avansert dataanalyse, statistikk, økonomi og juss, og datamining, altså det som er nå et sånt funn og big data som vi skal snakke om senere. Altså du samler alle data, så forsøker du også å analysere og komme ut med noen konklusjoner på grunnlag av det. Ikke så enkelt. Nettkobling, kobling til internett, åpner for et hav av nye anvendelser. Business to consumer, altså der vi har en bedrift i en ende, SAS, og oss som kunde i andre enden, Skandiabanken i en ende, og oss som kunde i andre enden. Internettbank, billettbestilling, online shopping, gjør det mulig. Web, selvfølgelig fortsatt maskiner koblet til, søkemotorer, fildeling, streaming, sosial nett, alt det her kommer fordi vi har maskiner koblet på nett. Og selvfølgelig, i og med at alt kommer samtidig, så har du ressurser til å drive disse sosiale nettene også. I datamaskinen så bruker vi binært talsystem. To verdier, 0 og 1. Så vårt Visual Basic-program, vår Facebook-applikasjon, vil til syvende og sist bli beskrevet som en sett av 0 og 1. Og det er 100% eksakt. Det er absolutt ingen rom for tvetydighet eller skjønn her nede. Hvorfor bruker vi bare to siffer? Det er bare rimelig å si at vi mennesker bruker 10 siffra 0 til 9, så hvorfor bruker ikke vi det? Men det ville kreve 10 forskjellige spenningsnivåer. Da måtte det vært veldig nøyaktig for å skille mellom eksempel 6 og 7, si 6 var ca. 6 volt og 7 var ca. 7 volt. Det er komplekse elektriske kretser. I stedet for lager vi noen enkle kretser som enten har 0 volt eller pluss 5 volt, det brukes de forskjellige spenninger i maskinen. Det lønner seg å få voltstyrken ned, spare strøm. Ulempen er da at det som før krevde ett siffra, nå krever flere. Ta for eksempel 2 i titalsystemet blir 1-0 i binære system. Altså 2 oppbøyd i første pluss 2 i nullte. 4 blir 1-0-0. 2 i andre. 8 vil være 1, 0, 0, 0. 9 er 1, 0, 0, 1, og så videre. Så jeg har ett siffre her, og kanskje 4 siffre der. Så ulempen med det binære talsystemet er at vi krever flere sånne kretser. Men så er det det at flere og mange er ofte gratis i elektronisk sammenheng. Så det er mye enklere å lage mange av noe enkelt, enn å lage noen få av noe komplisert. Og det er sånne løsninger vi velger hele tiden. Mange er så å si gratis når det gjelder IT. Ok, vi kan lage nuller og ener. Kan i all verden klare vi lage bokstaver? Jo, vi koder. Vi sier at A kodes med verdien 65 i digitalt system, og den kan vi overføre til binært. Et komma er 44, en liten b er 98, og så videre. Så ved å kode bokstaver til tall, som vi representerer som nuller og enere, så kan vi lage bokstaver i maskinen. Og vi kan lage bilder og video og så videre, alt blir kodet. Så selv om maskinen bare kan arbeide med binære tall, så er det ikke noen begrensning på hva vi kan lage i maskinen. Programmering. Maskinen kan gjøre bare et fåtal grunnleggende operasjoner. Load, som programmerte vi en gang i tiden. Hent innholdet av lagercelle 230. Gang med innholdet av lagercelle 300. Står resultatet i lagercelle 231. Og de første maskinene programmerte man med brytere, så fikk man sånn at man kunne bruke ord som load, mull, stå. Også til i dag, da vi kan navngi disse her også, og så bruker vi en syntaks som er litt mer pyntelig for oss.
Den maskinvaren vi kjøper i dag er også helt primitiv. Den kan bare gjøre et sett av basisoperasjoner egentlig, som man gått gjennom en periode man bygde stadig mer avansert maskinvare til å bygge stadig dummere maskinvare. Så nå har man maskiner som i bunn og grunn kan gjøre bare noen helt basale operasjoner, men de kan gjøre det veldig fort. Det er det. Ok, vi vil jo gjerne starte program og koble til printer og åpne filer og lage filer. Det gjøres med operativsystemet. Så det er et sett av programmer som øker funksjonaliteten til maskinen. Det er mulig at dette er kjent for mange av dere, men jeg tar det med i full fart nå, for de av dere som ikke er helt stø i hvordan dette er bygget opp. Men her har vi selve maskinen. Hardwaren. Det er det som er fysisk. Nå er det juks å si at det er fysisk, for inni her er det også programmert, men det har kodet til programmer som ligger i prosessoren og andre steder. Så bygger vi opp på et operativsystem her. Da oppnår vi to ting. For det første så hever vi funksjonaliteten. Funksjonalitet, vi hever den herfra til hit. I virkeligheten langt mer enn det i sånn, nå ser på det her som en logaritmisk skala da. Og så oppnår vi en ting til. Vi oppnår standardisering. For hvis jeg lager et program som går under iOS for Apple eller Windows på denne maskinen her, mitt program, en øvingsoppgave i IBE151, hvis det kjører på Windows, så kjører det på alle maskiner som Windows kjører på. Så selv om det finnes en annen maskin ute i verden, så laget av en annen produsent enn den vi har her på huset, som kan se litt annerledes ut. Så når vi kjører Windows oppå det, så ser grenseflaten her ut identisk med grenseflaten her. Vi kan flytte det programmet bort hit og kjøre det på den maskinen uten problem. Så operativsystemet gir oss to ting. Det gir oss mer avanserte operasjoner, og det gir oss standardisering. Men det er det som står her. Kjent operativsystem Unix, laget 1967 Bell Labs, også et sånt Odde-prosjekt. De lagde for å bruke det selv. Først programmert i Assembly, senere i 1973 i programspråket C, og det er forløperen til Apple sin OS, iOS og til Linux. Alle de der har stjålet ting fra Unix. VMS 1975, digital, nå konkursfirma. De hadde nå hett Vox, første maskin på høyskolen i Molde, som vi fikk i 1970-tallet en gang. Det var Vox-maskiner. VMS var en forløper til Microsoft sitt NT-system, som senere endte opp med Windows. MS-DOS var et lett og enkelt operativsystem på PC laget av Microsoft. Og her var det Microsoft gjorde sin smarte ting. De solgte det til IBM. Hvorfor gikk IBM og kjøpte basisprogramvare fra Microsoft? Jo, for IBM trodde ikke på PC. Men de måtte lage en PC. Det var en sånn underbruk. Og da fikk jo Microsoft starten. Så lagde de Windows til 1985. Og i dag har vi kommet helt til Windows 8. Og Android 2005, det er et Linux-basert operativsystem for touch-enheter, smarttelefoner og tablets. Og det er tilgjengelig for alle. Så mange leverandører lager Android-telefoner. Det er vel Google i dag som driver mest understøtting av Android. Vi har sluttet å programmere på den måten, og programmere sånn som det der, når vi lager program i BBA, eller hvilket som helst programmeringsspråk. Hensikten er å lette programmere, men dette vil bli oversatt til noe sånt av programmet vårt. Når vi kjører Access, vil Access overføre det her til det her, slik at det kan kjøres på maskinen. Så i bunn og grunn så kjøres det i en sånn grunnleggende kode.
Så den oversetter eller kompilerer med et fint ord til lavere nivås kode, det vi kaller assembly-kode. Visual Basic kan også interpretere koden, og det er det vi gjør når vi kjører sånn debuggers-modus. Da kjører han kodelinje for kodelinje og tolker det som står der. Det går litt senere enn om vi hadde kompilert hele skiten, men vi har fordelen med at vi kan endre underveis. Og den hastigheten du vinner med, du kan lage en sånn MDE-versjon, en ferdig tygget versjon. Den går noe fortere, men det er nesten ikke verdt å gjøre det, for da får du en låst versjon du ikke kan endre på. Så koden utføres noe saktere. For 10 år siden var det en begrensning, i dag er det ingen begrensning. Fortran kom på 50-tallet, det ser sånn ut. If-setningen hadde vi, men her hvis den var negativ så gikk du videre ved 777. Hvis den var 0 gikk du videre ved 777, hvis den var positiv gikk til 701. Så det var tungvint. Men du hadde noen uttrykk her. Dette blir mye brukt og hele tiden videreutviklet. Så dette er de første programmeringsspråkene. Simula. Norsk utviklet fra Norsk Regnesentral i Oslo og UiO. Her ser du mye finere syntaks enn Fortran. Det er veldig lite brukt, men påvirket andre språk som blant annet Smalltalk, som serieslaget, C++, og indirekte Java, for Java har tatt disse ideene. Men det som var det nye med Simula var at det var objektorientert, akkurat som Java og C++ og de andre språkene. Og et objekt det består av data og operasjoner på data. VBA er ikke objektorientert, men det gjør kanskje litt lettere å programmere i VBA enn i objektorienterte språk. Pascal, et annet programmeringsspråk, vi ser at det er renere syntaks, kom i 1969, stort sett brukt som undervisningsspråk. Java, 1995, utviklet av Sun, objektorientert. Den kombinerer til bytecode, altså som en, det gjør de en smart ting, men ikke de første som gjør det, den Pascal gjorde det også. I stedet for å kompilere ned til assembly-kode, maskiner-kode, så kompilerer de ned til noen sånn mellomkode. Og de konverterer ned til en kode mye enklere. Da de tar vekk alle den leamikken, så blir det helt enkel kode, og den kjører du på en Java virtual-maskin. Så hvis du har lyst til å kjøre Java, så må du implementere en sånn Java virtuell maskin, og så kan du kjøre Java på den. Altså, hvis du lager din egen maskin, min maskin, så må du få lage en sånn Java virtual maskin her, og så kan du kjøre alle Java-program oppå. For Java kompilerer ned til kode som kan kjøres på den. Så du må da lage den for din maskin, men når du har laget den, så kan du si til kunden dine, jo da, du kan kjøre Java på denne maskinen her. Så det er et sånt smart triks. Pascal kompilerte ned til noe som er et P-kode som også kunne kjøres på en maskin. Og det å lage sånne programmeringsspråk er ikke så vanskelig. Vi hadde kurs en gang som et videregående programmering her på huset, og der laget vi programmeringsspråk i det kurset. Og en kompilator som kompilerte det program, så kjørte det en sånn virtual maskin som holdt orden på. Så det er ikke hokus pokus. Blant IT-folk, spesielt i akademiske kretser, så har diskusjonen om hvilke programmeringsspråk som er best for tøylyde. Men språket er helt uinteressant. Det viktige er at språket har en god verktøykasse, og så må vi, når vi skal programmere, velge det verktøy som passer best til oppgaven. Selvfølgelig er vi jo biased mot det verktøy vi bruker mye. Når jeg lager oppgaver for industrien, så vil jeg helst bruke Access, for det kjenner jeg veldig godt, og kan programmere veldig effektivt i. Men nå er jeg med som rådgiver for et webbasert mobilt system, og da bruker ikke vi Access. Da bruker vi JavaScript, HTML5, vi bruker masse sånne litt avanserte metoder for å kunne bruke det her programmet på alle typer av enheter, PC, mobiltelefoner, Apple, Google-telefoner, Android, hva som helst. Så det blir en del andre krav enn det vi har til program som skal brukes av OSU eller Shipno eller andre. Et viktig poeng i dag
mange utviklingsoppgaver kan bli løst med å finne ferdige open source moduler på nettet. Du henter inn moduler og setter sammen. Og det finnes verktøy som hjelper deg til å gjøre det her. Så sånne programmeringsfirmaer rundt omkring, de programmerer ikke hele systemet, de setter sammen systemet for å takle din oppgave. Så du bare er en sånn sammensetning, så programmerer de litt grann ved siden av, eller det som er spesielt for oppgaven. Så konklusjonen er, IT-teknologi er blitt moden. Vi har det vi trenger av utstyr, operativsystemer, utviklingsverktøy, ferdige moduler, ikke minst standarder for uten teknologien. Så for alle vanlige applikasjoner så har vi alt vi trenger i dag, og vi hadde det egentlig for 5 år siden også. Men klart, lager du spillprogram, så trenger du kjappe prosessorer og god programvare, så du kanskje alltid har lyst til å ha en ny versjon. Da har vi gjort det vi skal gjøre i dag. Har dere noen spørsmål? Neste gang skal vi snakke om formalisering, og det kapitlet danner da grunnlaget for øving 1. Så det blir da neste mandag. Torsdagen bruker vi til sånn øvingsdag, som jeg sa, men ikke noe førstkommende torsdag. Da.